Ja, Ojan, som supporter kjenner jeg er stolt. Hva sier du som trener? Ja, selvfølgelig. Det er kjekt å vinne kamper, uansett om det er preseason eller ikke. Men vi må holde beina godt plantet på bakken på en del, for det har ingen poeng. Men det vi viser i dag i spillet, spesielt i første omgangen og deler av andre omgangen, viser at vi har et veldig bra grunnleggende spill. Vi har hardt arbeidende spillere, og vi har mye vilje, og det er ofte oppskriften på noe positivt. Så jeg er veldig stolt av gjengen i forhold til måten de har jobbet de siste tre kampene. Vi har hatt en gradvis progresjon fra første Sandnes-kampen, der vi sleit en del med banespillet, til Jerv-kampen, der vi var gode på defensivet og hentet oss litt mer inn i spillet utover andre omgangen. Mens i dag så er vi på en helt annen klasse. Og jeg synes vi dominerer kampen i store deler av store perioder, men fremdeles sant, det er mye slurv, mye ting, og vi blir litt sånn nonchalant i andre omgangen på stillingen 3-0, og det er litt det der vi må luke vekk, at vi må ikke tro at ting er gjort bare fordi vi leder. Kampen er ikke ferdig før den er blåst, og det er en sånn mentale greie som vi må holde på, men kanskje si noe annet enn å være fornøyd når vi vinner. Og vi driver matcher også med Obos-lag. Tre kamper på rad, og jeg synes vi gjør oss ikke vekk. Og det gjør meg litt trygghet i forhold til det vi holder på med, at vi er på rett spor. Men igjen, det har vært mange som har hatt god preseason og hatt dårlig sesong, så jeg kan ikke ta noe for gitt i forhold til at det nå går ting på skinner. Det gjør vi ikke. Vi må nullstille oss for hver eneste runde, og være klar til hver dag som fortsetter.